Hei, jeg heter Mats, og jeg spiller saksofon I Hatteland skolekorps. Å spille I et skolekorps, det veldig gøy. Man får mange nye venner, det veldig inkluderende, og å kunne få lov å lære seg et instrument og spille musikk med andre, det veldig gøy, og jeg håper akkurat du vil begynne. Hei, jeg heter Ingrid. Jeg heter Olivia. Jeg heter Tobias, og vi spiller slagverk I Hatteland skolekorps. I slagverkstruppa spiller vi masse forskjellige instrument. Jeg har kontroll på kjøkkenet. Og jeg spiller pauke og trommesett. Jeg spiller xylofon og klubbespill. Hei, jeg heter Edith, og jeg spiller trombone I Hatteland skolekorps. Det beste med å spille korps overnattingen og liksom å være sammen med andre. Øvingshelge, hvis du drar på kurs og sånt, så får du alltid nye venner. Vi får spille med mange andre og bli kjent med folk som eldre og yngre. Vi får dra på ture sammen og ha det veldig gøy. Det beste med korps vennskap. Det jeg synes veldig kjøtt med Hatteland skolekorps, det at jeg får være med andre og spille med andre. Vi håper at akkurat du blir med I vårt skolekorps.